Takk for det, president. Det er jo veldig viktig at det her lovarbeidet som jeg opplever at har veldig bred tilslutning i Stortinget også kommer godt i gang. Som jeg nevnte i mitt innlegg, så var det også et enstemmig vedtak i Stortinget fra 2020. Og det er jo også noe som regjeringen Solberg også skulle følge godt opp. Da kom det jo også akkurat en pandemi. Men jeg håper nå at det her arbeidet nå får fart, sånn at vi faktisk også får fremmet dem her hjemland. Høyre fremmer i dag et forslag om at det her vedtaket skal følges opp før utgangen av året. Kan statsråden si om hun ønsker å følge opp det her vedtaket fra Stortinget innen årrommet? Takk, president. Jeg har merket meg det forslaget, og jeg vil, dette er jo selvsagt noe som jeg ønsker å følge opp snart, og målet er å få det til innen utgangen av 2024. Som jeg sa i innlegget, så er det en god del ting som må utredes. Det kan kreve en lovhjemmel og så videre. Så det er jo også en grunn til at det tar lengre tid enn det en kunne se for seg. Men ja, det er viktige anmodningsvedtak som blir fulgt opp i departementet i samarbeid med andre departementer.